I utgangspunktet I oktober I fjor. Og så kan man vel også konkludere med at disse to sakene hadde tatt seg først, og nå Enoksen, det har jo kastet et ganske dårlig lys over regjeringen I tillegg til alle de problemsakene en Støre må løse. Hva gjør det for Støres handlekraft og for hans politiske virke egentlig? Det vanskelig å felle en endelig dom over det, men det klart at han har fått en veldig rufsete start. Han opplever også heller ikke noe spesielt mye tillit blant befolkningen. Han har fått krise på krise, ja, I fanget. Mye av det jo uforskyldt, men en regjering måles jo og skal jo måles på hvordan man håndterer den type kriser. Og foreløpig har jo ikke velgerne vært så veldig imponert over den jobben de har gjort. Og så har han da I tillegg fått disse personalsakene, som I utgangspunktet kanskje ikke har noe med Støre å gjøre I seg selv. Det jo ting forhold som har dukket opp fra lang tid tilbake. Men når det sagt, så jo dette ting som statsministerens kontor burde ha, eller kunne ha avdekket på et tidligere tidspunkt, hvis de hadde gjort en grundigere jobb med bakgrunnssjekken av potensielle statsråder. Så her det jo åpenbart rom for forbedring, for å si det forsiktig. Og nå hører vi også om at flere ønsker endringer I rutinene. Senterpartiet ønsker endring I sine rutiner for at dette ikke skal kunne skje igjen. For her har det vært masse svikt. Ja, det har vært svikt I ulike ledd her. Og det også grunn til å stille spørsmål ved Senterpartiets håndtering av MeToo-saker og varslingssaker I partiet. De har også et system som ekstremt sårbart, etter min mening. Hvor da generalsekretær Trygve M. Olsen en person som skal ene og alene håndtere alle typer varslingssaker. Og det gjør partiet og mulige samarbeidspartnere, nå Arbeiderpartiet og statsministeren, svært sårbar hvis man ikke klarer å ta tak I den type situasjoner. Det som oppsiktsvekkende med Enoksen jo at partiet fikk jo informasjon om en potensiell MeToo-sak mot Odd Roger Enoksen allerede I 2017, men det jo da informasjon som verken skal ha kommet til Trygve Slagsvold Vedum eller til Jonas Gahr Støre før Enoksen ble utnevnt. Og her ser vi faktisk bilder av Gram som på vei inn I slottet til dette statsrådet midt I påsken. Helt til slutt til deg, Aslak Eriksrud. Det altså bare tre dager siden Odd Roger Enoksen måtte gå av, og han hadde dårlig tid med å, eller man kunne ikke vente lenge med å finne en ny forsvarsminister igjen I den situasjonen som Europa og Norge befinner seg I nå. Nei, på ingen måte. Det en veldig kritisk sikkerhetspolitisk situasjon hvor vi trenger ordentlig ledelse av regjeringen og av forsvaret våre, så ja, det haster med forhold. For å bli prioritert opp mot andre gode formål, for selv om alle nå enige om at vi skal bevilge mer penger til forsvaret, så det jo ikke nødvendigvis enighet om akkurat hvor mye mer. Det nok en viktig del av jobben hans fremover og sikre at han får de bevilgningene som departementet ønsker. Ja, og det jo ikke noe nytt at Forsvaret en stor og nødvendigvis tung organisasjon hvor ting tar tid å endre, og nå det også politisk vilje for store endringer all den tid det faktisk vi nødt til, mener jo et stort flertall av det politiske miljøet, at nå må det skje noe, og da vil også pengene faktisk sitte løst I alle fall når det gjelder Forsvaret. Ja, og så det jo et spørsmål om hva man prioriterer. Og med bevilgninger til forsvaret så det jo gjerne sånn at hvis du kjøper inn et dyrt utstyr, så er det en investering som kan vise seg å bli mye dyrere enn man først trodde. Det har vi jo sett med jagerfly for eksempel. Og så en annen ting jo vedlikeholdskostnadene som store militære investeringer bringer med seg. Det ikke bare dyrt når du kjøper dem, det også svært dyrt etterpå. Så I de her prosessene så det veldig viktig å ha tunga rett I munnen, vite hva man går for, og ikke minst ta den der berømte to tanker I hodet samtidig, gjør investeringer som øker vår beredskap her og nå, og også tenke langsiktig. Og vi har jo sett nå med det som har skjedd, at det med å tenke langsiktig I et sikkerhetsperspektiv lettere sagt enn gjort. Det ikke mange år siden at det som nå, eller mange måneder siden, det som nå utspiller seg I Europa har vært vanskelig å trygge. Unnskyld meldingen, det Liv Signe Navarsete. Og så lenge ingen vet, så går resultatet litt at da går alle fri. Eller det vil si, samtidig har
Samtidig som alle går fri, så har jo alle denne her mistenksomheten over seg, da. Så det er jo tosidig. Du har vært litt inne på det til slutt, Siv Sandvik, litt om Grams egenskaper igjen, fordi en forsvarsminister anno 2022, det er en om mulig enda viktigere statsrådsposisjon enn det var for, la oss si, for bare et år siden. Ja, han får en formidabel jobb, og han, det som også blir veldig viktig for han, og som jeg tror han er rett person til å gjøre, er å ha et godt forhold til Stortinget. Partiet, men nå har den jo også en helt annen internasjonal betydning enn det den vanligvis har i fredstid. Siv Sandvik, du er fremdeles med oss, og til det siste som Martine Aurdal er. Disse rutinene fra før i Senterpartiet, så har jo senterkvinnene og nestleder Anne Beate Tvinnereim nå tatt til ordet for en ny gjennomgang av rutinene, at det ikke bare skal være generalsekretæren alene som håndterer slike varsler, men at det også skal være en kvinne til stede for å behandle varslene, for eksempel. Og sånn sett så kan jo det komme noe godt ut av Enoksen-saken, hvis det kan bidra til å gjøre det enklere for andre å varsle i årene fremover, og Roger Enoksen. Litt til Gram, som vi snart sikkert får se komme ut på Slottsplassen, for å ta den viktige, viktige posisjonen som han nå går til, fra kommunal- og distriktsminister til forsvarsminister. Hvorfor tror du at han får denne viktige posisjonen av hans posisjon i Senterpartiet? Det er klart at Gjelsvik, som vi kjenner godt fra vårt arbeid opp mot politikken, er jo en ekstremt ryddig politiker som er opptatt av å holde orden i sysakene. Han er jo finanspolitisk talsperson, kommer fra posisjonen som finanspolitisk talsperson i Stortinget, som er jo en tung posisjon, spesielt med en mindretalsregjering. Og nå hører jeg at det er aktivitet bak meg her, så da ser vi at både Jonas Gahr Støre, Bjørn Arild Gram og Sigbjørn Gjelsvik er på vei ut på Slottsplassen. Og da skal vi jo høre at de gir en kort uttalelse, kanskje, og så får vi en fotomulighet da vi i pressekorpset som har stilt opp her i dag midt i påsken. Så får vi jo se da om noen av de som har tatt med blomster etter hvert får slippe fram for å gi blomster til sine. Her får Sigbjørn Gjelsvik blomster av sine nærmeste. Vi snakket jo for litt siden med hans søster, som er veldig stolt i dag og gir en god bamseklem til sin bror. Og her får han favnen full med blomster. Gjelsvik, som er den ferske statsråden, inn. Vi ser jo også folk fra det politiske miljøet som gir blomster til de nye statsrådene. Bjørn Arild Gram kommer jo fra en annen posisjon i regjeringen, får jo en stor oppgave nå som fersk forsvarsminister, kan man jo si, med et Europa der det er krig, rett og slett. Og her ser vi jo at det er Sigbjørn Gjelsvik som får aller flest blomster i favnen. Står jo i kø her for å gratulere. Så vi ser jo her at det er en stor dag for Gjelsvik, dette, som får ta plass rundt kongens bord som ny statsråd. Og som finanspolitisk statsperson så har han jo vært tett på arbeidet i regjeringen en god stund. Han var også en del av forhandlingsutvalget på Hurdal, som er hele grunnlaget, det politiske grunnlaget for denne regjeringen, utgått av Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Så det er jo ikke ukjent for han hva som er regjeringens politikk på kommunal- og distriktsfeltet, når han nå går inn i den rollen som ny kommunal- og distriktsminister. Her er det enda flere som hoppende glade for å gi blomster til Gjelsvik, som snart kanskje må ha bærehjelp med alle de blomstene han har i favnen. Så vi ser jo her at
så får vi lite applaus då från Slottsplassen till de nya statsrådarna. Och de vill ju då vara tillgängliga på en presskonferens I representationsboligen hvor pressen får möjlighet att faktiskt ställa de två någon flera spørsmål då. Så då får vi jo litt mer utdypende samtaler med disse tre karene da, som vi så kom ut for å få litt hyllest fra de fremmøtte. Og det har jo faktisk strømmet på her av skuelystene som ville se denne begivenheten midt I påsken. Ja, Sofie, da ser vi altså at statsministeren og de to nye statsrådene gikk tilbake til slottet og til sine ventende biler. Vi dekker dette løpende, og vi skal selvfølgelig også til pressekonferansen som du fortalte om, som skjer da på statsministerens kontor om en halvtime cirka. Vi går også til nå til Emil André Erstad, kommentator I Vårt Land. Du har jo fulgt også dette nøye, og vi må jo også stille da spørsmålet til deg, eller konstatere at det jo et trist bakteppe da, rundt dette statsrådsskiftet og statsrådsbyttet. Det absolutt. Enoksen-saken jo en trist sak for Senterpartiet, og alvorlig på den måten at det har satt fokus på partiets håndtering av varsler fra kvinner. I dag gikk statsråd I regjeringen og nestleder I Senterpartiet, Anne-Barthe Tvinnerheim, ut og sa at hun ville ha en gjennomgang av hvordan partiet håndterer varsler. Så det klart, det et alvorlig baktappe, og I en tid der forsvarsministeren den en av de aller viktigste postene I regjeringen til Jonas Gahr Støre på grunn av krigen I Ukraina. Og vi har jo selvfølgelig vært innom